Jeg er 4 versjå, så er jeg klart for avreise. Vi springer hjemmefra, så møter morfaren på Gilla, og så skal vi springe 50 minutter. Halv. Så jeg har løft, så jeg tar litt over 2 timer. Det blir spennende, se hos kroppen her. Det jo siste dag hjem nå før avreise til rulleskirenn og samling og mye som skjer neste 14 av gang. Hvilke sko skal du velge i dag da, tror du? Gå for den her da. Start med denne, på armen. Ja, jeg bare starter klokka og start. Først er det 30 minutter oppvarming, og så skal vi treffe morfar. Morgen. God morgen. Nå skal vi få film igjen i dag. Nytt kamera. Se om det like enkelt. Ja vel. Få prøv. Ja. Nå skifter vi, og så starter vi intervallen. Og så blir det spennende å se hvor man klipper morfar i fortiden. Det er jo... Får vi se. Nå er jeg tom på batteri også, men ferdig. Er du fornøyd? Ja, det så bra det. Ja, da ses vi bare hjem når jeg får batteri på kameraen, så nå skal jeg bare jogge med henne. Men tungt var 50 minutter. Da har vi fått strøm på kameraen, og nå har jeg fått med klærne. Så skal jeg spille golf med Niklas og Emil, så... Rett fra halvøkt, hatt en time, eller to timer hjem nå, etter halvøkta, hvor jeg bare har spist litt igjen. Og så nå, så er jeg klart for golf. Nå skal vi gå en, ja, om det blir 9 eller 18 hull, det får vi se på. Men golf blir det, hygge blir det, så det blir nice. Så nå er det bare å, ja, kvarter til start, så er det bare å ta oss og gå og bekrefte tida, så man ikke får sånn gul kort på det, og så... Ja, det er golf med guttene. Se på han, ja. Du vet da, mitt første lag, Emil, er jo midt i gata. Ja, midt i gata. Ja, det sitter igjen, det sitter igjen. Ditt også, akkurat ditt var midt i gata. Press under press. Det får vi se i siste mann her, da. Første gode golfslag jeg står i karrieren, det er å komme ut kamera. Det blir spennende å se, Emil, kald start om. Så det er jo et kjempeslag, Emil. Det er best kalle. Det er lang. Ja, det er nydelig, ja. Ja, da er vi i gang da, boys. God utslag. Skulle tro jeg var Tiger, Victor og Speed. Ja, hvem er hvem? Ikke være Tiger. Jeg er Victor, ja. Det ble en Speed på meg. Ja, men jeg likte det godt i helg, Røg. Rett ned i sump. Hvor film dametiden har skjedd? Det går ikke. Ja, der er dametiden da. Og oppå toppen der herretiden, så er det jo 25 meter slag. Det går ikke an å få noe flere fra. Nei, sikkert umulig. Jeg vet ikke. Kom igjen. Nei, jeg må passe meg. Ja, det må du si. Der, ja. Ja, ja. Endelig desk. Det er fairway, da. Det kan jeg. Ja. Clashes at det. Ja, noen spiller i pausen mens noen jobber. Jeg tenkte det var ikke Magne for en par måneder siden. Hvem som jobber? Niklas? Nei, det var jævlig sånn. Ja, det var begge deler. Nei, det er vi for god til å fest. Ja, så kan jeg nå sende over. Er du fornøyd med første ni? Nei, ikke altså. Nei. Jeg er skuffet. Ja, det var litt dårlig. Det var dessverre litt for dårlig. Så må du bare si på. Ja, det var golfinga si. Fryktelig dårlig runde, sånn helt seriøst. Nei, jeg har lyst til å... Jeg fatter ikke at jeg skal være så jævla vanskelig å spille golf. Det irriterer meg faktisk, så... Nei, jeg får bare fortsette å krige på, men... Ja, som sagt, sinnssykt frustrerende at det skal være så vanskelig. Det... Jeg kjenner at jeg begynner å bli lei av, men... Sånn er jeg. Nå skal vi hjem. Hiver oss litt mat igjen, skal chille en litt, og så er det tid for ny økt sammen med Niklas på rulleski. Så den må jeg vel være særlig å si at jeg tror det er vanskelig å filme. Men vi har fortsatt mye som skjer i dag. Jeg skal pakke. Jeg har litt ting jeg skal være borte i 2 uker nå, så det er ganske mye som skal gjøres. Så ja, det er bare å henge med. Men nå tenker jeg at vi stikker hjem, og så tar vi og prøver å få oss litt mat. Så da snakkes vi med... Brødskiva i munnen, tenker jeg. Liten lunsj, eller skjøn lunsj.
4 brødskiver, et glass sjokomelk. Nå fortsetter vi, spiser opp maten, og så er det neste som er økt. Den tror jeg blir vanskelig å filme, så jeg tror jeg skal klæte meg, så tar vi derfra. Kom inn fra økt nå. Jeg sa jo at jeg ikke kom til å filme noe særlig, for det var jo... Jeg gikk for rulleski. Da er det rett og slett ikke det enkleste, men... det er rent praktiske ting, men her er middagen. Mye spinat, tror jeg. Spinat, pasta, kylling, avokado, noe saus. Så gjør det ganske enkelt, men det er godt. Jeg tenker meg om det har vært mye mat på denne vloggen her. Eller, ja, veldig mye mat på denne vloggen her, men det tåler dere. Det er jo tross alt livet mitt, så jeg skal vise dere en helt vanlig dag. Og da går det å spise mye. Det går i å trene mye. Nå er det jo klokka 7, så nå skal jeg jo begynne å pakke, i og med at jeg skal bort i 14 dager, nesten 3 uker. Så da er det en pakkejobb som gjøres, så jeg skal henge med på det. Men nå skal jeg spise inn maten min, og så snakkes vi med pakking og klær. Så da er det store spørsmålet, hvor begynner vi? Vi skal bare gå bort i nesten 3 uker, kanskje. Vi får bare sette i gang. Jævla godt triks, da. Eller tips. Det er jo sånn som nå, når jeg skal på tur så lenge, for å da få vaske klær, men få gjort det litt effektivt, så kjører man kun mørke bukser av. For da er det jo sånn, når man da skal vaske, så er det bare å slenge på en vask med mørke bukser av. Slipper man å liksom holde på å ha med seg noen hvite, noen svarte, eller kjører kun mørkt, så har vi det vi trenger. Så det er ikke så dumt som det ser ut sånn. Kvart på 12, skal vi se. 1,6 til skyring i morgen. Treningstøy, litt vanlige klær. Litt hytteting. Så nå er det rett og slett tid for å finne senga. Jeg skal pakke det her ute i bilen, for at jeg skal stikke og trene klokka 6 i morgen tidlig. Pappa skal kjøre herfra klokka 7. Så jeg skal legge det her i bilen nå. Her også skal jeg vise dere. Har jeg noe? Nye hukka-sko, golf-sko, sykkelsko. Ja, som skal være med til skjøykampen, Hamar og diverse. Grunnen til at de har med så mye er at jeg skal også på en, bre i Østerrike. Mest sannsynlig, sånn som det ser ut. Vi gjør noen filming også. Så det er mye å ha med seg. Så nå skal det her ut i bilen. Og så tar vi ting derfra, tenker jeg. Det bærer ikke lenger vi må. Jeg vet at man egentlig ikke skal pakke løst. Mamma har alltid vært med at jeg skal pakke sånn her, da. Det verste som er. Men i dag så ble det. Og der var bilen full. Her er siste sekken inni. Blir spennende bra. Kan jo neppe gå. Oh yeah! Da tror jeg har det meste. Og med det så tenker jeg egentlig at vi skal avslutte den dagen her. Klokka er nå. Skal vi se. Hva kan du se? 00:33. Så da tenker jeg det er på tide å legge seg. Så nå er det rett og slett å få sove. Opp klokka 6. Spring 3 timers. Før det blir rulleskiring i morgen. Så sånn går dagene. Men jeg sier bare god natt. Takk for i dag. Og så ses vi om forhåpentligvis ikke så helt fannet.